Want to speak real Norwegian from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at NorwegianClass101.com. In this video, you'll learn 20 of the most common words and phrases in Norwegian. Hi everybody, my name is Annette. Welcome to the 800 Core Norwegian Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Norwegian. But there's a twist. With each new lesson in this series, we'll include the previous lessons at the end. So, after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at NorwegianClass101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally, master Norwegian. Okay, let's get started. First is klokke, watch. Klokke, klokke, watch. Hun fikk ei klokke fra foreldrene sine etter avslutningsseremonien. She got a watch from her parents after the graduation ceremony. Hun fikk ei klokke fra foreldrene sine etter avslutningsseremonien. Briller. Glasses. Briller. Briller. Glasses. Jeg beklager, men jeg ødela nettopp ditt favorittpar med briller. I'm sorry, but I've just broken your favorite pair of glasses. Jeg beklager, men jeg ødela nettopp ditt favorittpar med briller. Jakke. Jacket. Jakke. Jakke. Jacket. Den jakken ser fin ut på deg. That jacket looks nice on you. Den jakken ser fin ut på deg. Ta imot. Receive. Ta imot. Ta imot. Receive. Mannen tar imot penger. The man receives money. Mannen tar imot penger. Se etter. Search. Se etter. Se etter. Search. Jeg må se etter en leilighet. I need to search for an apartment. Jeg må se etter en leilighet. Å ta. Take. Å ta. Å ta. Take. Er det lov å ta bilder her? Is it allowed to take pictures here? Er det lov å ta bilder her? Svak. Weak. Svak. Svak. Weak.
Min familie min styrke og min svakhet. My family is my strength and my weakness. Min familie min styrke og min svakhet. Sterk. Strong. Sterk. Sterk. Strong. Vær sterk. Stay strong. Vær sterk. Kalt. Cold. Kalt. Kalt. Cold. Det veldig kaldt. It is very cold. Det veldig kaldt. Varm. Hot. Varm. Varm. Hot. Solen varmer den varme ørkenen. The sun is heating the hot desert. Solen varmer den varme ørkenen. Morsom. Funny. Morsom. Morsom. Funny. Denne boken skikkelig morsom. This book is really funny. Denne boken skikkelig morsom. Fersken. Peach. Fersken. Fersken. Peach. Jeg spiser en fersken. I am eating a peach. Jeg spiser en fersken. Appelsin. Orange. Appelsin. Appelsin. Orange. Jeg drikker appelsinjuice om morgenen. I drink orange juice in the morning. Jeg drikker appelsinjuice om morgenen. Potet. Potato. Potet. Potet. Potato. Potetchips veldig mange kalorier. Potato chips are high in calories. Potetchips veldig mye kalorier. Soyabønne. Soybean. Soyabønne. Soyabønne. Soybean. En soyabønne en slags bønne. A soybean is a kind of bean. En soyabønne en slags bønne. Grønnsak. Vegetable. Grønnsak. Grønnsak. Vegetable. Hvis du grønnsakene ligge for lenge, blir de overmodne. If you leave the vegetables for too long, they will become overripe.
Hvis du lar grønnsakene ligge for lenge, blir de overmodne. Ku. Cow. Ku. Ku. Cow. Kuene beiter på enga. The cows are grazing in the field. Kuene beiter på enga. Gris. Pig. Gris. Gris. Pig. Grisene hviler i sola. The pigs are resting in the sun. Grisene hviler i sola. Hest. Horse. Hest. Hest. Horse. Jeg har mange hester. I have many horses. Jeg har mange hester. Snø. Snow. Snø. Snø. Snow. Snø bra for å rense tepper. Snow is good for cleaning carpets. Snø bra for å rense tepper. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at NorwegianClass101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Farvel! Hånd. Hand. Hånd. Hånd. Hand. Venstre hånd. Left hand. Venstre hånd. Arm. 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 Muskuløs arm. Muscular arm. Muskuløs arm. Fot. Foot. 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 En fot har fem tær. A foot has five toes. En fot har fem tær. Ben. Leg. Ben. Ben. Leg. Lange ben. Long legs. Lange ben. Finger. Finger.
Finger. Finger. Finger. Fingeren trykket mot glasset. The finger is pressed against the glass. Fingeren trykket mot glasset. Rygg. Back. Rygg. Rygg. Back. Ryggen til pinnsvinet dekket med spisse tagger. A hedgehog's back is covered in sharp spines. Ryggen til pinnsvinet dekket med spisse tagger. Mage. Stomach. Mage. Mage. Stomach. Jeg har mageknip. I have a stomach ache. Jeg har mageknip. Brystkasse. Chest. Brystkasse. Brystkasse. Chest. Røntgen av en brystkasse. X-ray of a chest. Røntgen av en brystkasse. Januar. January. Januar. Januar. January. Tirsdag, 1. januar. Tuesday, January 1st. Tirsdag, 1. januar. Februar. February. Februar. Februar. February. Februar den korteste måneden med 28 dager. February is the shortest month with 28 days. Februar den korteste måneden med 28 dager. Mars. March. Mars. Mars. March. Nå det april, så forrige måned var mars. It is now April, so last month was March. Nå det april, så forrige måned var mars. April. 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 Regn i april gir blomster i mai. April showers bring May flowers. Regn i april gir blomster i mai. Mai. May.
My. My. May. 31. mai verdens røykfrie dag. May 31st is World No Smoking Day. 31. mai verdens røykfrie dag. Juni. June. Juni. Juni. June. Vi skal gifte oss I juni. We are getting married in June. Vi skal gifte oss I juni. Juli. July. Juli. Juli. July. Juli måned. Month of July. Juli måned. August. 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 Skolen stengt I august. The school is closed in August. Skolen stengt I august. September. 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 I dag det lørdag 10. september. Today is Saturday, September 10th. I dag det lørdag 10. september. Oktober. October. Oktober. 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 Julebrus blir bare solgt fra oktober til slutten av desember. Christmas soda is only sold from October to the end of December. Julebrus blir bare solgt fra oktober til slutten av desember. November. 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 Thanksgiving, torsdag 24. november. Thanksgiving, Thursday, November 24th. Thanksgiving, torsdag 24. november. December. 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 25. December. December 25th. 25. December. Kunne. K.
Can. Kunne. Kunne. Can. Kan hoppe over. Can jump over. Kan hoppe over. Null. Zero. Null. Null. Zero. Det omtrent 0 grader I dag. It's about 0 degrees today. Det omtrent 0 grader I dag. 1. 1. 1. En. One. En grad. One degree. En grad. Two. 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 Nummer to favorittnummeret mitt. The number two is my favorite number. Nummeret to favorittnummeret mitt. Tre. Three. Tre. Tre. Three. Den første gruppen kom på buss nummer tre. The first group arrived on bus number three. Den første gruppen Ben kom på buss nummer tre. Fire. Four. Fire. Fire. Four. Nummer fire. Number four. Nummer fire. Fem. Five. Fem. Fem. Five. Sjøstjernen fem ben. The starfish has five legs. Sjøstjernen fem ben. Seks. Six. Seks. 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 Har dere et bord for seks? Do you have a table for six? Har dere et bord for seks? Syv. Seven. Syv. Syv. Seven. Det syv dager I hver uke. There are 7 days in every week. Det syv dager I hver uke.
Rekke. Åtte. Eight. Åtte. Åtte. Eight. Klokken åtte. It's 8 o'clock. Klokken åtte. Ni. Nine. Ni. Ni. Nine. 99%. 99%. 99%. 10. 10. 10. 10. Jeg kan telle fra 1 til 10 på kinesisk. I can count from 1 to 10 in Chinese. Jeg kan telle fra 1 til 10 på kinesisk. Selger. Salesman. Selger. Selger. Salesman. Selgeren hilser på en kunde. The salesman is greeting a customer. Selgeren hilser på en kunde. Daglig leder. Manager. Daglig leder. Daglig leder. Manager. Den daglige lederen tar en pause ved bordet. The manager takes a break at the desk. Den daglige lederen tar en pause ved bordet. Kokk. Cook. Kokk. Kokk. Cook. Sjefskokk. Head cook. Sjefskokk. Ingeniør. Engineer. Ingeniør. Ingeniør. Engineer. En flink ingeniør kan designe og bygge systemer. A good engineer can design and build systems. En flink ingeniør kan designe og bygge systemer. Programmerer. Programmer. Programmerer. Programmerer. Programmer. Dataprogrammerer. Computer programmer. Dataprogrammerer. Sykepleier. Nurse. Sykepleier. Sykepleier.
Pleier. Nurse. Kvinnen en sykepleier. The woman is a nurse. Kvinnen en sykepleier. Kropp. Body. Kropp. Kropp. Body. Kropp og sjel. Body and soul. Kropp og sjel. Hode. Head. Hode. Hode. Head. Bruk hjelm for å beskytte hodet ditt. Le. Laugh. Le. Le. Laugh. Le av et bilde. Laugh at a picture. Le av et bilde. Deilig. Delicious. Deilig. Deilig. Delicious. Det ser deilig ut. It looks delicious. Det ser deilig ut. Vann. Water. Vann. Vann. Water. Glass med vann. Glass of water. Glass med vann. Te. Tea. Te. Te. Tea. Kvinnen drikker te. The woman is drinking tea. Kvinnen drikker te. Kaffe. Coffee. Kaffe. Kaffe. Coffee. Kaffekanna full av kaffe. The coffee pot is full of coffee. Kaffekanna full av kaffe. Øl. Beer. Øl. Øl. Beer. Bartenderen heller et glass med fatøl. The bartender is pouring a draft beer. Bartenderen heller et glass med fatøl. Vin. Wine. Vin. Vin. Wine. Man drikker rødvin med kjøtt og hvitvin med fisk. You drink red wine with meat and white wine with fish. Man drikker
drikker rødvin med kjøtt og hvitvin med fisk. Storfekjøtt. Beef. Storfekjøtt. Storfekjøtt. Beef. Storfekjøtt hovedretten. Beef for the main course. Storfekjøtt hovedretten. Kylling. Chicken. Kylling. Kylling. Chicken. Jeg liker ikke kyllingskinn. I don't like chicken skin. Jeg liker ikke kyllingskinn. Svinekjøtt. Pork. Svinekjøtt. Svinekjøtt. Pork. Svinekjøtt kjøttet fra en gris. Pork is the meat from a pig. Svinekjøtt kjøttet fra en gris. Fisk. Fish. Fisk. Fisk. Fish. Japanere spiser mye fisk. Japanese people eat a lot of fish. Japanere spiser mye fisk. Lam. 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 Lam veldig godt. Lamb is extremely delicious. Lam veldig godt. Lege. Doctor. Lege. Lege. Doctor. Legen undersøker foten. The doctor is examining the foot. Legen undersøker foten. Politimann. Police officer. Politimann. Politimann. Police officer. Politimann i uniform. Police officer in uniform. Politimann i uniform. Lærer. Teacher. Lærer. Lærer. Teacher. Engelsklærer. English teacher. Engelsklærer. Ansatt. Employee. Ansatt. Ansatt. Employee. Ansatt fordeler. Employee benefits. Ansatt fordeler. Bevege seg mot.
kam. Bevege seg mot. Bevege seg mot. Kam. Bevege seg mot et videokamera. Come towards a video camera. Bevege seg mot et videokamera. Se. Si. Se. Se. Si. Jeg skal se et teaterstykke på søndag. I'll see a play on Sunday. Jeg skal se et teaterstykke på søndag. Lage. Make. Lage. Lage. Make. Kokken lager middag. The chef makes dinner. Kokken lager middag. Bruke. Use. Bruke. Bruke. Use. Jeg bruker en datamaskin på jobb. I use a computer for work. Jeg bruker en datamaskin på jobb. I dag. Today. I dag. I dag. Today. I dag klokka 6:15. Today at 6:15. I dag klokka 6:15. I går. Yesterday. I går. I går. Yesterday. Jeg tok meg fri i går. I took a day off yesterday. Jeg tok meg fri i går. I morgen. Tomorrow. I morgen. I morgen. Tomorrow. Det skal bli sol i morgen. It will be sunny tomorrow. Det skal bli sol i morgen. Uke. Week. Uke. Uke. Week. Det 7 dager i en uke. There are 7 days in a week. Det 7 dager i en uke. År. Year. År. År. Year. Et kalenderår. One calendar year. Et kalenderår. Sekund.
Second. Sekund. Sekund. Second. I 10 sekunder. For 10 seconds. I 10 sekunder. Minutt. Minute. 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 Det 1 minutt til midnatt. It's 1 minute to midnight. Det 1 minutt til midnatt. Time. Hour. Time. Time. Hour. Jeg kommer hjem fra jobben om 1 time. I'll be home from work in an hour. Jeg kommer hjem fra jobben om 1 time. Klokke. Clock. Klokke. Klokke. Clock. Veggklokken henger på veggen. The wall clock is hanging on the wall. Veggklokken henger på veggen. Klokken. A clock. Klokken. Klokken. O'clock. Klokken 8. It's 8 o'clock. Klokken 8. Kalender. Calendar. Kalender. Kalender. Calendar. Jeg har markert bryllupsdagen vår på kalenderen. I marked our anniversary on the calendar. Jeg har markert bryllupsdagen vår på kalenderen. Mandag. Monday. Mandag. Mandag. Monday. Arbeidsuken begynner på mandag. The work week starts on Monday. Arbeidsuken begynner på mandag. Tirsdag. Tuesday. Tirsdag. Tirsdag. Tuesday. Første januar på en tirsdag I år. January 1st falls on a Tuesday this year. Første januar på en tirsdag I år. Onsdag. Wednesday. Onsdag. Onsdag. Wednesday. På onsdagskveldene spiller vi poker hjemme hos meg. Wednesday nights we play poker at my house. På onsdagskveldene spiller vi poker hjemme hos meg.
Torsdag. Thursday. Torsdag. Torsdag. Thursday. På torsdag. On Thursday. På torsdag. Fredag. Friday. Fredag. Fredag. Friday. Fredag 8. desember. Friday, December 8th. Fredag 8. desember. Lørdag. Saturday. Lørdag. Lørdag. Saturday. Ingen planer på lørdag. No plans for Saturday. Ingen planer på lørdag. Søndag. Sunday. Søndag. Søndag. Sunday. Søndag farsdag. Sunday is Father's Day. Søndag farsdag. Gjøre. Do. Gjøre. Gjøre. Do. Å gjøre alt. To do it all. Å gjøre alt. Gå. Go. Gå. Gå. Go. Gå rett fram. Go straight ahead. Gå rett fram. Hallo. Hello. Hallo. Hallo. Hello. Hallo, jeg heter Espen. Hello, my name is Espen. Hallo, jeg heter Espen. Unnskyld meg. Excuse me. Unnskyld meg. Unnskyld meg. Excuse me. Unnskyld meg for at jeg sen. Excuse me for being late. Unnskyld meg for at jeg sen. Jeg beklager. I'm sorry. Jeg beklager. Jeg beklager. I'm sorry. Jeg beklager, han ikke her akkurat nå. I'm sorry, he's not here right now. Jeg beklager, han ikke her akkurat nå. God natt. Good night. God natt. God natt.
Good night. God natt og tusen takk. Good night and thank you very much. God natt og tusen takk. Hyggelig å møte deg. Nice to meet you. Hyggelig å møte deg. Hyggelig å møte deg. Nice to meet you. Mitt navn Peter. Hyggelig å møte deg. My name is Peter. Nice to meet you. Mitt navn Peter. Hyggelig å møte deg. Hvordan går det? How are you? Hvordan går det? Hvordan går det? How are you? God morgen. Hvordan går det? Good morning. How are you? God morgen. Hvordan går det? Ja. Yes. Ja. Ja. Yes. Ja, hva trenger du hjelp til? Yes, what do you need help with? Ja, hva trenger du hjelp til? Nei. No. Nei. Nei. No. Det ikke mulig, nei. It is not possible, no. Det ikke mulig, nei. Takk. Thank you. Takk. Takk. Thank you. Takk for hjelpen. Thank you for your help. Takk for hjelpen. Jeg I'm. Jeg Jeg I'm. Jeg Jon. I'm John. Jeg Jon. Ha det bra. Goodbye. Ha det bra. Ha det bra. Goodbye. Ha det bra, ses igjen. Goodbye, see you again. Ha det bra, ses igjen. Dårlig. Bad. Dårlig. Dårlig. Bad. Dårlig dag. Bad day. Dårlig dag. God. Good. God. God. Good. Grønnsaker godt for deg. Vegetables are good for you. Grønnsaker godt for deg.
Pen. Pretty. Pen. Pen. Pretty. Du veldig pen. You are very pretty. Du veldig pen. Stygg. Ugly. Stygg. Stygg. Ugly. Det en veldig stygg hund. That is a very ugly dog. Det en veldig stygg hund. Lett. Easy. Lett. Lett. Easy. Det lett å forstå. It is easy to understand. Det lett å forstå. Vanskelig. Difficult. Vanskelig. Vanskelig. Difficult. Engelsk vanskelig. English is difficult. Engelsk vanskelig. Nær. Near. Nær. Nær. Near. Jeg bor nær universitetet. I live near the university. Jeg bor nær universitetet. Langt. Far. Langt. Langt. Far. Stasjonen langt herfra. The station is far from here. Stasjonen langt herfra. Liten. Small. Liten. Liten. Small. Bilen liten, men veldig kraftig. The car is small, but it's very powerful. Bilen liten, men veldig kraftig. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description.